Velkommen til silketrykkurs. Jeg heter Solveig, og skal nå vise dere hvordan man kan jobbe med silketrykk. Og silketrykk, det altså trykk med rammer og duk. Da har jeg laget sjablong her. Da må jeg først finne alt jeg skal trykke på. Legger sjablongen oppå, og rammen oppå der igjen. Da legger jeg en stripe med maling her. Tar jeg den rakløen. Så drar jeg det på skrått ned sånn, så tar jeg litt mer. Så må man gjerne gjøre dette her to eller tre ganger. I gamle dager så var det silke man brukte, så der er ordet silketrykk. Men nå bruker vi altså sånn nylon eller polyesterduk. Det som er fint med silketrykk er at du får et veldig sånn presist trykker både på tekstiler og alle slags materialer. Både på tre, metall, tekstil, tapeter i industrien. Men da skal jeg ta og trykke oppå her igjen, tenkte jeg. Med et nytt motiv.